det er oss Lier. God dag. Det Rune ringer her. Jeg ringer angående en leile eller kåken på Kjelsås, ja. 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 Hvordan det ordet et kåk? Ja, det nok bra hus, det. En ledig? Ja, det nok ikke noe bortleid enda, nei. Det ikke denne. Nei. Så flott, da. Det mange som har ringt på den, eller? Det ganske mange som har ringt, ja. Så vi skal ha en visning på den i morgen. Jeg kan ikke få den, ja. Bare sånn, ta den med en gang. Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror vel det at vi er såpass mange som interessert til å komme, så det at vi viser den frem i morgen. Sånn som jeg kan gi deg 8000. Ja, men det jeg får... ikke interessert i. Hør nå. Jeg interessert i 6. 6? Ja. Hva du mener med 6? 6000. Og jeg trodde du mente at du måtte ligge med deg for å få den. Nei, du, hvem dette? Du skjønner, det Rune. Jeg får 7000 fra sosialkontoret. Jaha. Til dekning av hybel. Ja, riktig. Jeg stoffmisbruker. Ja, riktig. Så jeg trenger leilighet, og jeg synes det gir meg flott opp på Kjelsås. Ja, det fint på Kjelsås. Flott natur. Men hvordan, det man kanskje spør om, hvordan det å leie ut til stoffmisbruker her? Det vel ikke... Det kjenner jeg ingenting til, det har jeg ikke vært borte i, men det klart at vi får se hvordan det passer, men vi skal vise frem den i morgen, så det at vi kan se på det da, eventuelt. Så du kan ikke love meg den? Nei, det kan jeg ikke gjøre. Vær så snill da, jeg trenger leilighet. Ja, det er mange leiligheter til leie rundt omkring. Ja, men det ikke lett å få, jeg er stoffmisbruker, jeg er hektet på heroin. Jeg har fått sjansen til å ringe nå. Kan du gjøre en god gjerning? Ja. Nei, men da synes jeg det at da får vi se på det i morgen. Klokken 6 i morgen så kan vi se på det. Lover du å gi meg en sjanse? Vi ser på det i morgen klokken 6, så det kan du gi. Gi meg en sjanse. Hvem du? Rune Tangen. Rune Tangen, ja. Kan du skrive meg på lista at jeg kommer? Det har jeg gjort. Flott. Flott, ha det bra. Takk.